Her har vi den 18 år gamle ikoniske spissen Ronaldo, bedre kjent som R9. I dag tester jeg ut FC25s nye funksjon hvor man kan spille med et ikon i karrieremodus. Gjennom hvert tredje år så blir Ronaldo upgraded, og den store utfordringen blir om vi får en 89 rating, om vi klarer å få bedre stats enn hva vi fikk i virkeligheten, og ikke minst om vi klarer å vinne minimum 2 Ballon d'Or. Og by the way, her en kode med 2800 FC points. Her det første mann til mølla, så sørg for å abonnere her og nå. Smell på bjella slik at du blir første mann ut neste gang. Kjær! Drakt nummer 38, det skal ikke være det. For hva er hindringen for at R9 spiller? Jo, det er kapteinen, den kødden der, med kapteinspinnet, Luke de Jong. Han er nieren også, så det helst ikke å få deg ut, mann. Snakkes i barn. Så med drakt nummer 9 fristilt, så er det bare én ting å gjøre. Få R38 til å bli R9. Han ser fenomenal ut. Han har 99 potential ut fra det jeg hører rykter om. La oss se på en annen ting, nemlig hans utviklingsplan. For han besitter 90 i tempo, 76 i skudd, 57 i pasninger, 85 i dribling, 17 i forsvar og 62 i fysikk. Så det er et veldig bra base card, om vi kan kalle det det. Han er 4 star skills, 3 star weak, og selvfølgelig skal R9 være 5 star skills. Han blir også 5 star weak også, men én ting om gangen, boys. Laget i sin helhet også ser ganske solid ut. Jeg har vel ikke noen konkurrenter som kan være i veien for R9 sin utvikling her, tror jeg. Utifra hva det har skjedd i virkeligheten, så spilte R9 2 sesonger i PSV, 57 kamper og 54 mål. Om vi klarer det samme tilsvarende? Nei, tviler på det, men hvorfor ikke bare gi det et skudd? Så med det er den første sesongen omme. Hvordan er situasjonen? Det blir ikke æresdivisjonstittel på oss. Feyenoord ryker på oss på siste reisen der. Faen, altså! Men ble det noe oransje beker? Altså, det er cupen. Ja da! Smaken på gull! En oransje beker, den tar jeg. Spørsmålet er individuelt sett, ble det toppskårertittel på mannen? Ikke topp 5 engang, men nordmannen Tobias Lauritzen på femteplass. Er vi langt unna da, spørsmålet? Vi er på 16.-plass. 12 skåringer på 28 kamper i æresdivisjonen. Jaha, ikke helt 54 mål på 56 kamper, det. Totalt sett så ble det 34 kamper og 15 nettkjenninger for han godeste R9. Til å være 19 år og 78 rata, så er det liksom på en måte det har eksistert bedre. Mbappé som 19-åring var vel ratingen her. Så på en måte, ja. Det er liksom han R9 vi snakker om her, ikke sant? Jeg har sånn dårlig uvanne at jeg alltid snakker nordnorsk når jeg snakker om han R9. Veldig dum uvanne det også. Anyways, sesong 1, ikke noe mer enn et cupgull, 12 nettskjenninger i ligaen. Njæt. I virkeligheten så endte jo R9 opp med oppimot 352 karrierescoringer. Det hadde jo selvfølgelig vært drita kult å kunne klare mer enn det på den saven her. Men om vi så klarer det, så må vi hoppe av gårde til den andre sesongen. På sesong 2, da gjelder det jo om å få forsterket seg litt på midtstopperplassen. På høyrebekken trenger vi forsterkninger, kanskje også en bedre indreløper. Her er jo målet å klare å finne spillere mellom 77 til 80 i rating. Så what's further ado, la oss gjøre noen overganger. På høyrebekkposisjonen så forsterker vi med denne brasilianske høyrebekken Dodo med ekstremt mange tatueringer på låra. Anyways, det er ikke det som er poenget her. Men Dodo er rundt 78 rata, går rett inn. Perfekt, og han har et jævlig rått gameface. Deretter så forsterker vi oss på midtstopperplassen. Dette er en kar som heter Alexandro, signert fra Lill midtstopper. 77-78 rata, går rett inn. Og så over til den siste signeringen. Dette er skikkelig god bit, altså. For det her er Ivan Martin fra Girona. 81 rata, indre løper. Nå har vi sikret oss ny på spillere både på høyrebeken, midtstopperen og på indre løperen. Så hvordan ser laget ut da? Vi får inn Dodo her på høyrebeken. Han gus til. Han ble endret med Martin. Så vi har en 80-rated trio på midtbanen her nå. Ganske sex. Johan Bakayoko her på høyrevingen er ganske fire. Så R9 vår, han har blitt 5-star skills nå. Han skal bli 5-star weak på utviklingsplanen. Og så får vi inn Alexandro her, som har tydeligvis rødt kort før han har spilt en kamp. Den er grei. Inn på midtstopperen. Ja vel, jeg ser grønne tall i mai måned 2026. Skal vi bare flekke av plasteret? Jeg tror det er det er et poeng! Hva skjer med Flippens Feyenoord da? Er det Robin van Persie som bare herjer der, eller hva skjer da? Jeg som hadde gjort så gode forsterkninger også. Assistkongen Joey Wehrmann, greit det, men hva med toppskårer da? Ok, wow, nå snakker vi boller og brus her altså. Jæklig synd altså at det er ett poeng som skiller oss og Feyenoord, og det er ett mål som skiller meg og Ivan Usik. En troféløs sesong.
ett uskyldt poeng. Pan! Men det er ikke PSV som skal ha heder og ære. Det er denne mannen her. Å fy fader, han har blitt 83 rate da. 20 år gammel. Og 30 kasser totalt. Det vil faktisk tilsi, gutta, at han er på 45 karriereskåringer i PSV. På 85 kamper da, det skal sies. Men vi tar kvantesteg her altså, boys. Og 20 år gamle R9 her. Han har lyst til å komme seg ut til et jævre, sykere, bassere liga. Derav da, smelt på transferlisten. Så får vi se hvor denne R9 ender opp. Vi har mottatt 3 bud. 3 spinnvilde bud. Som i virkeligheten så endte jo R9 opp i Barcelona. Ikke sant? Han har fått et bud fra Barcelona. Samtidig så endte han jo opp i Real Madrid. Vi har fått et bud fra Real Madrid. Men i virkeligheten, i storyen til Ronaldo på ekte, så dro han fra PSV til Inter. Kødda! Han dro fra PSV til Barcelona, i virkeligheten. Vi har også fått et bud fra AC Milan. Så greiene her nå er, skal vi faktisk gjøre det han gjorde i virkeligheten til å dra til Barcelona? Eller skal vi dra til Milan? That's fucking spin the wheel, mate! Boom! Ok, det ender opp med Barcelona! Jeg vet ikke helt om det er riktig karrierevei å gå. TBH. Tror nok det har vært mest sannsynlig for spilletid i Milano. Men, what further ado? Sesong 3. Og det med ny klubb. Så, sesong 3. Ny era. Den nye, forhåpentligvis, nummer 9. R9 has entered the building. Og jeg er jo Wayne Rooney, ironisk nok, for jeg ville teste ut å være Wayne Rooney. Men det her, det som er gøy med det her, at det også skjedde i virkeligheten, og det er også med nieren også. Jo, det der ser jævlig grovt ut. Det der ser jævlig grovt ut. Vår argeste konkurrent på spissplassen, hvem er det? Det er Lewandowski som er 84 rate da. Så hva gjør vi med Lewandowski som er 84 rate da, med 12 måneder av kontrakten? I fristilleren. Cherry og bye-bye. Troikan på midten er ikke så mye å klage over, med Frenkie, Pedri, Gavi, Høyrebekk, Koundé, Araujo 90 rate da. Trenger nok å få inn en bedre midtstopper. Og så trenger vi nok å få inn en bedre venstrebekk. Ter Stegen, han holder jo koken en god stund han. Lamine Yamal på venstre, R9 spiss, og Rafinha på høyre. Kanskje vi kunne trengt noe bedre der. Vi handler spillere på øverste hylle, gutta. Vi henter inn den kanskje beste venstrebekken. Theo Hernandez på drakt nummer 2. Kosta oss mye peng, men du får ikke en bedre venstrebekk for de kommende 3-4 årene. Vi fortsetter med å hente på øverste hylle, boys. Midtstopperen vår, det blir nemlig Arsenal-midtstopperen Gabriel. Og what shall we said here? I don't know. Bare at vi har et monster av forsvar nå. Så med Gabriel inn her, Theo Hernandez inn der, så er jo det faktisk slik at det her er topp tier-lag. Bortsett fra kanskje den troikan på topp der med Yamal, Ronaldo og Rafinha. Det skal sies da, Ronaldo i tosom med Lamine Yamal, det er krydder, boys. Det er Candy King-posen på det beste. Jeg var jo litt skeptisk til å dra til en såpass stor klubb allerede, for jeg er på 83 rate, men her har vi ingen store konkurrenter på tilsvarende rating. Så her kommer R9 til å bli faktisk bli første prioritert. Så det er jo genialt. Her kan det brått bli faktisk bli Ballon d'Or-vinner, eller? Han er jo tidenes yngste Ballon d'Or-vinner. Nå er han 20 år. Han vinner vel den i en alder av 22, tror jeg, i virkeligheten. Ok, 85 rate har vi blitt. Sesong 3 er omme. Lamine Yamal, Rafinha, Troikan på topp. Ser ganske fin ut. Hvorfor er det blå Champions League-tematikk nå i juni? Jo, fordi vi er fucking Champions League-finalen! Spørsmålet her er om det er edelt metall i form av en La Liga-titel. Vi går rett på andre plass. 14 poeng bak Real Madrid. Ja, nettopp. Ble det derimot noe Copa de Spanien? Nei, fy fela, Jossen. Hvem er det vi møter Champions League-finalen nå? Ikke si Real. Ok, vi møter Bayern. Ah! Ok, 14 poeng bak Real i ligaen. Taper på strafferunken i Copa del Spania. Spørsmålet er, hvordan har det gått i La Liga i form av toppskårertittel for godestan R9? Han har økt 2 ekstra ratings. Jeg ser at den er på andre plass i Champions League med 7 mål på 9 kamper. Den er jo ganske cool. Ok, oh my days, breaking fucking news, boys. Lewandowski dro fra Barca til Real. Fraud! Din jæv! Og så har han fader meg toppskårer i Copa i Spania. I La Liga. Så ble toppskorer i Real Madrid og La Liga også, Lewandowski. Hitback på Barca da, gitt. Hitback på meg. 20 kasser på 29 La Liga-kamper. Den er ikke dum.
for en fersk R9 i La Liga. Før vi skal se på slutsummen på kassalappen sånn totalt sett, så vil jeg bare fullføre Champions League-finalen først, for å se om det blir noen ekstra mål. Sykt bare hvordan Barca blir hitbacka som fy med Lewandowski. Det er som da Suarez dro til Atletico. Skjønner dere? Helspekka lag, det er jo ikke noe å utsette på. Vi går rett på hurtigsimulær. Kan det bli Flippens Champions League? Ja, på strafferunk også! Skårte R9. Ja, han skårte første. Begynner Champions League som 7-åring, boys. Klink! Spørsmålet er om det kan være nok til å være med i Ballon d'Or-nominasjonen. Det tror jeg er litt for tidlig. Vini, Haaland, Mbappe. Så skal liksom R9 klare å komme seg inn der. Time will show, men å få sin første Champions League-titel allerede nå, den er jo mega-dub. Sånn ellers sett så ser det ganske kaos ut. 45 kamper og 33 mål første sesongen. 85 rate han nå. Han har blitt 5-star ut fra ryktene jeg hører. Altså, det her kan bare gå én vei, boys. Altså, det er en linjær kurve her nå. Jeg klarer ikke å vente på hva som er i vente til sesong 4, for den kommer nå! Ok, vet du hva? Dette begynner med nifs. I virkeligheten så spilte R9 kun én sesong i Barcelona i virkeligheten. Han ble oppført med 49 kamper og 47 mål. Ikke akkurat det vi klarte. Men han dro deretter fra Barcelona til Inter Milan. Vi har fått et bud. Ikke fra Inter Milan, da. Det hadde vært for sjukt. Men fra Juventus og Serie A! Vi har jo et sykt lag, da, i Barca. Lamine Yamal blir bare bedre og bedre. Men jeg vil vinne La Liga. Og det er ganske vanskelig når Real Madrid er der. Så vet du hva? Fuck it! Vi gjør det samme som i virkeligheten. At du drar til Italia etter ett år i Barca. Så sesong 4, det er en ordentlig here we go fra Torino til Barcelona. Det er R9 til den gamle kjæringa. Det som er funny med det her er at hvis vi skal følge det ekte manuset, så skal han da være Juventus i 5 år. Gidder man det, jeg tror? Det er jeg litt usikker på, ass. Men han kan jo bli en legende, da. Her har du i hvert fall R9. Du kan klare seg ut å se draktnummeret på den nye drakta til Juve, men anyways, jeg liker det. Snart er vel på tide med en liten upgrade også med tanke på R9-klippen. Vet du hva? 2 sesonger til med klippen der, og så skal vi bytte om til en uheldige R9-cutten. Da er den i prime-mode-type. Så må vi jo ta og se litt, da, på hva oss det laget her ser ut. Jeg er ikke så gira på å spille femmer bak. Jeg tenker vi går på... Har vi noen gode spillere, først og fremst? Vi har en god midtstopper i Bremer. Douglas Lewis ser chill ut. Coopminer skal funke. Spissen er jo trash, og jeg vil være alenespiss. Altså, her må vi kjøpe ganske mye, ass, hvis Juventus skal bli den nye stormakten i Italia igjen. Fy faen, som er dritt det her! Ok, men her kan man egentlig scratche litt fra starten av. Hvordan skal vi spille da, tro? Skal vi teste en 4-2-2, bare for å teste det? Nei, det gjør vi ikke. Vet du hva, vi tester en 4-1-4-1, vi. Ok, vet du hva, det er så mye endringer vi har fått gjort med Juventus her, for å få dem opp på topp tier-lista, så vi må bare hoppe rett i overgangene. Tja! Første mann i portene er denne mannen her. Han heter Miguel Gutierrez, hentet fra Girona. Og han kommer til å gå straight inn på venstrebekk-posisjonen. Vi følger opp med spilleren på høyre midtbane. Det er en mann som heter Jan Couto. Kakauto. Han spiller i Dortmund på den saven her, og han skal gå rett på HM-posisjonen. Siste mann i portene er en mann som heter Alex Garcia. Hvor signerte han fra? Girona han nå, eller? Nei, Leverkusen signerte han fra. Kortsiktig signering, 85 rata, går rett inn på indreløperposisjonen som jeg trenger. Og det var det jeg hadde råd til. Fader, her er ikke så bra lag, ass. Klarer vi å vinne Serie A med laget her, da er jeg mektig imponert. Det svaret får du jo selvfølgelig nå. La oss kjøre av gårde med sesong 4 sin innomføring. Åh, jeg er ganske spent på å se egentlig hvor det her har endt opp igjen. Tap mot Lazio, seier mot Bologna og uavgjort mot Inter. Altså sånn, jeg tipper faktisk 7. plass. Jeg er jævlig pessimist, jeg. Ja, 3. plass. Ok, men hva skal man si, ja? 3. plass, langt bak Milan for å klare å vinne Serie A. Kan det være noe annet vi kan unne oss da? Kanskje en liten Coppa Italia, eller? Nei, en Champions League? Nei, kanskje en liten Europa League? Det er ikke dumt. Vi røyker på straffe mot United. Ok, men sesongen sportslig sett, ræv. Men viktigste av alt er jo hvordan R9 klarte seg. Han endte... Oi, det der er jo respekt! 41 kamper og 30 mål for det dritlaget han spiller på. GG, min venn. 22 kasser alene bare i Serie A. Var det nok da til å bli Serie A-toppscorer R9?
andreplass. Jo, helt ærlig, han blir bare bedre og bedre. Han er konsistent, ass, med å score over 20 kasser nesten hver sesong nå. 30, mener jeg, som tenker sånn totalt. Vi må forsterke oss ytterligere i sesong 5, og vi henter inn Brahim Diaz fra Real Madrid. Han er 28 år, han er 85 rate, han kan spille SOM. Vi tar en liten formasjonsendring også, for å prøve å få best ut av det kollektivet vi har rundt R9. Kan det her være susen? Vi får se. Er vi ferdighandlet? Tvert imot. Vi trenger noe som kan være forskjellen på seier og tap. Dette er forskjellen på seier og tap. Han heter Gianluigi Donnarumma! Han vender tilbake til Italien, til gamle skjæringa, forhatt blant Milan-fansen. Det digger meg. Desidert den høyeste ratingen på laget. 90 rate! Velkommen, Gianluigi Donnarumma. Og den siste signeringen for sesong 5. Enormt midtstoppertalent. Hentet fra Barcelona. Han heter Pau Cubarsi, tror han heter. Kosta veldig mye. Han har gameface, han ser rå ut. Han har 83 rate. En spiller for fremtiden. Men han kommer til å spille fast nå i år også. Så elveren vår nå er en sånn spesiell 3-5-2-formasjon med en Cam Ibrahim Diaz, R9 på topp, 86 rated, 5-star, 5-star. 22 år gammel blitt nå, så det begynner å brenne litt på dass for å vinne en Ballon d'Or fort som fy nå. Vi har ekstremt mye bredde, mye unge spillere i tospann med eldre spillere. Er den god nok til å vinne serien? Tviler. Er den god nok for at R9 kan bli bedre på? Absolutt. Sesong 5, her har jeg troa. Ok, jeg kan bare si det at Vini vinner Ballon d'Or, og han der kakken der, Francesco Camarda, tydeligvis er årets unge spiller. Eller kjøss meg baken. Jeg tipper jeg sikkert har vunnet den 5 ganger allerede. Så vi er litt langt unna Ballon d'Or. Det må jeg ærlig drømme, boys. Sesong 5, er det noe glamour? Er det noe glede? Det er... Fader, altså, det er så... Ok, vi har tatt gode steg. Vi har tatt veldig gode steg. Men, andre plass. Mest skårende i Serie A. 101 skåringer. Dæven, du steiker mange av R9-skåret av dem, lurer jeg på. 5 poeng unna Inter Milan. Ble det noe Coppa Italia på oss? Nei. Ble det noe Champions League på oss? Nei. Nå røyk vi i kvarten. Fader, ass. Atter en ny troféløs sesong, gutta. Men over til det viktigste. Woo! Toppskårer! 88 rate. Dessverre ikke 30-marken denne sesongen her. Så vi noterer ned 43 kamper og 29 kasser. Han er en notorisk målskårer, ass. Han bare pøser på. Mi gusta mas. Og jeg har lov dere, etter det femte året, så blir den mannen der nå rebranda. Fordi nå har R9 fått den uhellige, ikoniske R9-cutten. 23 år, 88 rate, toppskårer i Serie A. Det gjør noe med en. Dessverre ingen troféer i sesong 5, men sesong 6 så er det et Juve-lag som er en lineær kurve. Det er en mann der også. Woo! La oss bare kjøre på. Vi kommer til å hente inn en ny midtstopper, og jeg kommer til å hente inn en ny cam. Og den cammen må være 80-60-88 rate minimum. En ny venstre midtbanespiller. Midtbanen er fair enough. Han der Cubarsi som er signerte, han øker rating ganske nice. Og laget ser relativt ok ut. Og den første mannen vi henter inn, det er en mann fra Leverkusen. Han heter Piero Hinsiap. Eller hva det er for noe. Han er fra Leverkusen i hvert fall. Han er midtstopper. Han er 86 rated. Navnet Hinsapie. Hinsapie. Jeg vet da fader hva han heter for noe. Men han er god. Kjører på ytterligere. Venstre midtbanespilleren vår. Det er en spiller som er flere år foran seg. Han er god. Han er 85 rated. Fikk vondt i hjertet. Anyways, poeng her. Han er Karim Adeyemi. Jeg skal ikke dø på live. Ikke på livestream. Det er livestream jeg dø på, men ikke på video. Anyways, Karim Adeyemi er klar. Et kaos, bra overgangsvindu rundes av med 86 rated Dani Olmo. Han spiller i Bayern Munich, München, i denne saven her. Men nå skal han over til den gamle skjæringa og Juventus, og han skal strø baller til den godeste R9. Sjekk at han kan vinne fuckings Ballon d'Or nå. Så derav da, alle gode ting er det tredje forsøket. Vi har da hentet inn Dani Olmo som går inn der. Vi får inn Adeyemi for Cambiasso, og vi får inn Salisu ut og Hinsapie inn. Dette er et lag, faktisk nå, som jeg mener er kapabel til å vinne Serie A. Kapabel til at han der kan bli 90 rated. Kapabel til at han kan vinne Ballon d'Or. Vet du hva? Vi bare tar og sjekker av ren nysgjerrighet på hvem som vinner Ballon d'Or det kommende året vi er inne i. Og det er i 2029. Ok, nominasjonen til Ballon d'Or er kommet, boys. Pam! Vini, Mbappe, Saka, Lautaro, Mertens! Korrupsjon! Faen, ses en sesongslutt. La oss finne deg på liga nå, da. Ok, vet du hva? Det er bare grønne tall her. Jeg går rett på. Alle gode ting er tre. R9 har blitt 89 rated, just saying. Tabellsituasjonen.
Yeah! Serie A, kom nå! Så ja! Igjen det mestskårende laget i Serie A med 103, Bob, denne sesongen her. Men jeg tror det er mer i vente. For en ting er at R9 endelig vinner Serie A. Det andre er, vinner en Coppa Italia. Så ja! Vinner Champions League! Nei, Napoli. Hvor røyker vi igjen her da? Vi røyker mot Napoli på straffer. Men, i ris, hvor er ris? Så er spørsmålet. Toppskårer i Serie A back-to-back. Fy faen! Slapp av, mann! Det er køtten! Det er R9-køtten! Jeg vet ikke, hvor mange likes skal jeg ha for å få ta en R9-køtt selv her? Hæ? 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 Jeg tror aldri i mitt liv jeg kommer til å ta en R9-køtt. Men mange likes, så gjør jeg det kanskje. 35 kasser bare i Serie A. Men hva med totalsummen på kassalappen nå? Snakker vi astronomiske tall her. Den 24 år gamle R Flippens 9. 53 kamper totalt. 47 mål. Serie A og Coppa Italia. Ballon fucking står! Hvis ikke jeg er nominert! Klikke. Kjøp av Daniel Olmo var genialt. 20 assist. 20 av det er garantert planta i skallen til R9-køtten her. Men det her er dub, boys. Vi har igjen 2 år på kontrakten vår. Faen, apropos kontrakt. Hvem mister jeg nå? Jeg har glemt å forlenge kontrakter. Faen. Det er hver jævla gang. Det er mye jammerbønner her, det er mye... Ok, vi kan delegere litt her, altså, boys. Her gjelder det nok å egentlig kun forsterke seg på de 3 indre løperne. Så det er egentlig bare det å gjøre. Hente inn 3 SM'er. Den første SM'en din, det er 90-rated Pablo Gavi fra Barcelona. Spilte med R9 i den ene sesongen, eller den tredje sesongen var det vel, når vi var der. Så nå gjenforenes de i Juventus. Bare at begge to er blitt 90 pluss rated. Neste SM'en vi klasker opp fra denne Candy King-posen vår, det er ikke samme krydre som en Pablo Gavi. Det er Oihan Sanchet fra Athletic Bilbao, 85 rated. Det er en fair rating, det. Men neste mann, det er ganske fin, han. Og den tredje og siste SM'en, det er, som dere ser, Tchouaméni fra Real Madrid. 29 år, 89 rated. Altså, er det noe mer å si? Det eneste jeg kan si, det er at den rebuilden vi har gjort på Juventus i sin helhet, den har vært enormt bra. Altså, vi startet det med så vidt en spiller med 86 rated. Nå har vi R9, som er 92. Donnarumma, 91. Gavi, 90. Han der Kubarsi, er det bare høyere og høyere rated. Bremer øker fortsatt ratingen sin. Han hintsappet, han kjører på. Altså sånn, det er en så ufattelig bunnsterk bunnlinje her, at jeg tror at Serie A, back-to-back, det skjer. Champions League, det hadde vært rått. Jeg føler vi hadde godt nok lag. Men før det, så er spørsmålet, blir det en Ballon d'Or på en R9? R9 er nominert, boys! Samme Haaland, Lamine Yamal og Savio. Tøff konkurranse. Ok, vi krysser fingrene på at om en uke, og når den seremonien er, så står Ronaldo i den der sinnssyke Temu-dressen sin og tar imot den der bøtta sin. Og det med R9-cutten. Haaland! Pan! Hva var du, Francis Sheriff? Jeg vil jo bare vinne Ballon d'Or. Er det så jævla mye å be om, da? Fuck det her. Jeg får banna. Ja vel, sesong 7. Fader, det flyr. Back-to-back-serie, ikke tenk på den en gang. Å, fy fader, vi bare pøser på med denne målene, altså. 133 scoringer nå, notert. Jeg trenger ikke engang å si hvem er toppscorer i Serie A. Dere kan se det her sammen med meg, og det er ingen av de ringere, en annen godeste. R9. Det er én scoring fra 50 scoringer alene i Serie A. Er det all-time record eller noe sånt? Hvem har skårt totalt mest scoringer på en Serie A-sesong? Å fy fader. Hold my beer, Ronaldo. Men, spørsmålet er jo, ble det Coppa Italia back-to-back? Yes. Juventus-eventyret for R9 er jo helt kaosbra. Champions League da, hvordan ser det ut? Arsenal City. Vi røyker semien mot Arsenal. Så vi har aldri vært nærmere faktisk heller da, Champions League-triumf. Men totalsummen her da, 93 rated R9. Han er sånn... 54 kamper, 64 scoringer. Vet du hva? Vi har kun igjen sesong 8, 9 og 10. Jeg tror vi kan sette et verdig punktum foran R9 i Juventus. Nå er spørsmålet. Skal vi da prøve å komme oss tilbake til Real Madrid og Spania igjen? Vi har vært allerede i Barcelona og fått en Champions League-titel der. Men en ting R9 ikke gjorde i virkeligheten var jo å spille i Premier League. Hvis det kommer noen kule bud fra Premier League, så mener jeg at vi burde sende denne sylskarpe R9-en over til Balløya. Ok, det har kommet inn 2 bud fra Balløya her. Den ene er Manchester City. Den er interessant. De har jo Haaland. Da har du ikke noe R9 i City da. Andre
er fra Manchester United. Jeg mener og føler ved å sende R9 til United og få United great again er en fet story. Så, sesong 8, la oss fyre det på. Før vi hopper i går med sesong 8 her, så er det ganske fun at Wayne Rooney nå faktisk returnerer til United som manager. Det kommer til å skje i virkeligheten. Dere hørte det her først. Så da var den store dagen her, boys. R9 er klar for flippens Manchester United. Dette her er starten på det lokomotivet vi skal sette i gang i Storbritannia nå. United skal bli det groveste laget, og han der er herføreren på starten. Og satan så sexy med R9 der og da. Han ser helt sinnssyk ut! Da har jeg fått frem poenget mitt. Det betyr jo at han der Rasmus Høylund-klasa, han må vi bare bekvite oss med en eneste gang. Ok, men det her laget her ser jo ganske positivt ut. Bare vent litt her nå, inn i høyre bekk bare her. Trubin, keeperen, han er ikke så holdt galt. Det likt med Lisandro Martinez er jo kaos. Udogge, Ugarte med Maino er jo sinnssykt kaos det også. Ta Maino som cam på en ny STM. Garnacho 86, 987, ja. Høyre, Pinho, yo, og så boom, R9. Dette laget er jo kaos. Vi bare tar sprer på litt krydder nå på høyrebekken. På STM-en og på keeperen, så er det her laget her PL-verdig vinner det. Den største sheriffen her er jo R9 da, på 93 rating. Håper vi klarer å få klaskene opp på 99 i løpet av 3 sesonger. Det skal nok bli litt vanskelig. Hvis jeg hadde hatt 5 sesonger til, da hadde jeg nok klart det. Det er jeg sikker på. Vi skal finne en høyrebekk, en STM og en... Husker ikke siste. Høyrebekken vi valgte oss ut, gutta, det var en som jeg er veldig glad i personlig. Nemlig ingen andre ringere enn Reece James. Henter han inn fra Chelsea til en ganske billig sum, for han var på utgående kontrakt. 85 rated, det er ikke så halvgære det, altså, vil jeg påstå. På STM-plassen så hentet vi inn Aston Villa STM. Boubacar Kamara, 85 rated, 31 år, veldig sånn kortsiktig overgang, men du vet hva du får, og en relativt decent god spiller. Den siste signeringen der i boks, så vil jeg egentlig bare nå se teorien vedrørende om det går an å bli nominert eller vinne Ballon d'Or ved et klubbskifte rett føre. Ok, sannhetens time da. Se, så bøs han her. Ballon d'Or, fadras. Ikke nominert. En spinnvill rekke da, med Mbappé, Rodrigo, Vini og Jamal. Det er krise faktisk hvis ikke vi klarer å vinne Ballon d'Or i løpet av de 10 årene våre nå. BRB! Tap mot Liverpool, tap mot Spurs. Det er sånne tap du ikke har råd til hvis det skal være noe Premier League! Tittel på United! Det blir det lel! First season! Ikke engang tenk på det! Skårer ikke mest mål, altså han pleide å gjøre i Juventus og Serie A, men kan det være en R9-effekt som gjør at han er toppskårer i Premier League? Visst! Faen om han er! 27 mål! Bare Premier League notert! FA Cupen? Nei. Carabao Cupen? Nei. Nei, den driter egentlig. Men ok, Premier League i hvert fall da! Dub! Champions League, hvordan gikk det? Bayern. Røyk mot faktisk Leverkusen som er i finalen og heier Leverkusen. Champions League driter egentlig, for den fikk vi i sesong 3. 26 år har det blitt nå. Ingen skader som du hadde i virkeligheten. Statistikken din. Wow! Ikke akkurat positiv kode som du hadde i sesong 7, men 47 kamper notert og 42 mål i den første sesongen i Premier League og Manchester United. Den er fin, boys. I de 2 siste årene så skal jo vi selvfølgelig transformere R9-cutten til det han hadde i Prime-kortene sine på FIFA. Så med det har han barbert det siste lille han hadde av hår på topplokket og fått Prime FIFA-kort-sveisen. Det skal han ha de siste 2 sesongene. Premier League er i boks. Alt egentlig er i boks utenom det ene siste vi mangler, Ballon d'Or. Kan vi klare det nå? Velkommen til sesong 9. Og sesong 9, det starter med et smell. Vi har hentet inn Endrick, som skal ytterligere forsterke angrepsskytset vårt enda bedre. Tanken på R9 Endrick Garnacho, det gir meg blod steder som også du burde få blod på nå. Den karen der kommer til å bli chaos. Hagla vår er så hardt ladet nå at vi forsterker høyrebekkplassen vår med Rico Lewis. 87 rate da, kostet flesk og duppjorden også. Men Reece James, han har gått ut på dato, han har blitt gammel og grå. Rico Lewis, han har flere år foran seg. Og de siste 2 årene av United, den skal han fader meg pike på også. Og for å krydre kaka vår med mer konfetti, så kjører vi på med Arda Güler. Kobbie Mainoo har jeg fått omgjort til en STM nå, slik at han blir mer defensiv sammen med Ugarte.
Og Arda Guler kommer til å spille bak R9. Garnacho på venstre, Endrick på høyre, R9 foran seg. Altså, vet du hva det laget her? Fy faen. Så som nevnt, nevnte at Maino kan spille nå på STM 89 rated, helt kaos. Arda Guler inn der. Altså, det her er noe av det mest gjennomførte laget. Ikke Udoggen er på 85, men jeg har kun maks 3 signeringer per sesong. Men den frontlinja her, den skal være så krystallklar god nok til å bare klutsje alt som kan klutsjes. Boys, vi hopper til Ballon d'Or nominees uka. Om det ikke er nok fuckings R9 her nå! Da vet jeg ikke hva jeg gjør, ass. Ok, boys, hvem vinner Ballon d'Or? Lamine Yamal, Haaland, Garnacho, eller han R Flippens 9? Det er ganske interessant da, med de to nierne på hver sin Manchester-klubb, Haaland vs. R9. Ganske sexy rivaleri. Det vil jeg absolutt påstå å si. Når jeg trykker fortsatt her nå, og om det kommer en cutscene, da er det enten Garnacho eller R9 som vinner. Men la oss være ærlig, det kan jo ikke være... Det kan ikke være Garnacho som vinner nå, boys! Fordi nå setter vi oss ned på seremonien. David Beckham og Shevchenko. Fuck yeah! R9 vinner fuckings Ballon d'Or! Sit down, Haaland! Sit down, Yamal! Get up! Satan, så synd at det ikke var med den der uheldige R9-klippen du hadde da. Når du først skulle vinne. Men gutta her er her. Shut up, bro! Shut up, bro! Oi, det var damet Haaland her også. Ah, my man! Så med den endelig unnagjort, så kan jeg nå hoppe over til sesongslutt og se om det blir back-to-back PL og kanskje en ny Champions League-medalje rundt halsen. Sesong 9 unnagjort, og vi kan igjen si at vi er Premier League-mestere. 95 mål i Premier League, 1 mindre enn City. Betyr det at Haaland vant toppskåretittelen, eller? Håper jo ikke det. Vi må ha det plass til den eneste gang. Vi skårer. Det er noe av det beste jeg vet. Vi har en positiv KD, boys. 38 mål på 36 kamper. Da er spørsmålet, hva er all-time-rekorden for PL-scoring i en sesong? Det er sikkert Haaland med sånn 40-50, det. Men 38, noterer meg det ned. Da vi da ser på statistikk. Og her kan vi notere oss ned 54 kamper og 56 mål. Fy fader. Og ratingen hans er 98. Det er en sesong igjen å gå på, gutta. Til å få 99 rating. Han er 27 år. Han er peak nå. Dette var klink sesong 10. Back-to-back Ballon d'Or. Og da har vi klart like mange som han klarte i virkeligheten. Altså 2 stykken. Det kommer vi til å klare. Det kommer vi til å klare. Kom igjen. Han har 70 målpoeng på 54 kamper. Han har vunnet Premier League for United atter en gang. Men hva skjer med Champions League? Altså, jeg er veldig glad for at vi klarte den Champions League-greiene fort som fy. Men nei, vi er ikke i finale her, nei. Hvor er vi røyken nå? Vi røyk på Barca, som er igjen i finalen. Paen, ass. Ble det noe Carabao-keppa og FA-keppa? Nei. Carabao, da? Nei. Nei, vent da. Samme av det. Jeg samler kun på stortrofeen, uansett. Vi kan runde av, gutta, med en ny, helt fenomenal sesong av R9. Jeg tror, når jeg skal regne ut hele regnestykket for alle de 10 årene vi har spilt med R9, så tror jeg faktisk vi har skårt mer karriereskåringer enn det han klarte fra 1993 til han ga seg i 2011. Ja, det har jeg å si om det. Sorry for at jeg er så ekkel, boys. Jeg er bare så jævlig fysen. Før den siste sesongen i sesong 10 Lovnesen, så tror jeg vil bare si at det var jævla klokt av meg å heller velge United kontra City. Det tror jeg. Det ble for mye av det gode med Haaland og R9 sammen. Hvor er Kobe Maino, da? Har jeg mistet Kobe Maino? Har jeg bare glemt at Kobe Maino jetta fra meg, eller? Fy faen, det er med Anthony Estem. Vet du hva? At Kobe dro, det går helt greit. Når en dør lukkes, åpnes en ny igjen, og døren til Jude Bellingham til United, den åpnes nå. 94 rate av 200 millioner, pluss. Måtte jeg sprute ut med for å få godeste Bellingham inn til drømmenes teater, som det så fint heter. Der er... Sjuerne! Den er ikke dum. Derfor, i denne sesongen her, så flytter vi oss om til en 4-3-3 offensiv, slik at vi kan klaske inn Bellingham der. Guler kan spille der. Ugarte er litt sånn på halv maskin. R9, Endrick, Garnacho. Udoggi er litt på siste fiolinen sin her også. Rico Lewis kan fortsette. Ok, vi henter inn en ny venstrebekk og en ny SM. Og det henter vi selvfølgelig i toppkvalitet, som gjør at Champions League kan runde seg av på en verdig måte i sesong 10. Og her vil jeg anbefale samtlige Liverpool-supporter å lukke øya, fordi jeg har hentet inn Trent Alexander-Arnold på SM-en min. Han har vært i Liverpool hele sitt liv, men nå tenker han, vet du hva, faen heller, la oss bare droppe av hver legende i Liverpool og bare kjøre 3 år i United.
Og han ser Sigma ut, bedraktet med 25. Og vet du hva? Jeg liker den taktikken med å sverte dine største konkurrenter for å styrke deg selv. Vi henter Arsenal sin midtstopper slash venstrebekk i tilfellet skal bli brukt som venstrebekk, nemlig Calafiori. 31 år han blitt nå på den saven her. Han holder definitivt han den siste sesongen i United, og han ser jævlig Patrick Bateman ut, så... det er ikke noe mer å si angående det. Og drakt nummer 3, den er til deg. Det skal faktisk sies, han ser ut som Patrick Bateman. Peak Patrick Bateman. Jeg trodde Prosjekt United var styggere enn det først var når jeg ankom, men vi har jo fått et spinnvilt lag. For å bare krone kaka, så skal selvfølgelig R9 også være kaptein i den siste sesongen sin. Store spørsmålet i den siste avsluttende sesongen, det blir jo ingen andre ringere enn blir det 99 i rating på jæveren? Time will show. Ok, siste års Ballon d'Or. Jamal, Ronaldo, Vini, Haaland. Den tøffeste konkurransen til nå, vil jeg påstå. Things about to go down. Jeg vet at R9 blir back-to-back. Vi klarte back-to-back og klørtse dem to siste sesongene våre på videoen her. Superdub. R9, my man. Sit down, Vini. Sit down, Haaland. Sit down, Lamine Yamal. Yes. Sånn, nå må jeg merke at revhølet mitt er så svett. Jeg må sitte her i faktisk 4 timer på det opptaket, så jeg klarer ikke å vente egentlig med at vi kan simme oss til 22. mai 2034 for å se om det blir back-to-back-to-back Premier League, og om det kanskje kan krones av med 99 rating, og Champions League. Sannhetens time har kommet, gutta. Det blir ikke 99 rating. den suger brutalt, faktisk. Ok, jeg vet vi har vunnet Premier League. Jeg vet vi har vunnet FA-cupen. Ok, chilleren, nå noterer vi oss ned den også. Den er jo greit å ha med på CV'en. Og 3 på rad med Premier League-titler. Og en bra konkurranse en året her med City. Så er spørsmålet om det blir back-to-back-toppscorer igjen. Ja da, Haaland, sit down. 33 kasser på 32 kamper. Positiv KD. Ikke engang tenk på det. Ellers da, 52 kamper og 52 mål. Og hva er det? Positiv KD, eller KD på 1. Jeg snakker KD-språk igjen nå. Anyways, Champions League da. Og det er Napoli mot Paris Saint-Germain. Nei, men da er vi vel der da, boys. Det endte opp med alt sammen jeg skulle klare, bortsett fra å klare å bli 99 rated. Jeg skal ikke si noe på det, altså, men hvis jeg har fått 2-3 sesonger til, så tror jeg faktisk jeg kunne klart å få han 99 rated. Og nå kommer oppsummeringen på hvor mange mål og hvor mange troféer det endte opp med. Så jeg har nå hoderegnet. Og jeg har hoderegnet, ja, alle gjennom 10 sesonger. Legg en like hvis du tror på det. Vi startet i PSV og var der i 2 år. Da hadde den totalt 85 kamper og 45 scoringer. Så tok vi oss et år i Barcelona. Det endte opp med kun 1 år, som det for øvrig også gjorde i virkeligheten. Tilbake i 1996-1997. Det bare kan jeg. Da endte den for øvrig opp med 45 kamper og 33 mål. Og så tok vi ferden over til Italia, som har også skjedd i virkeligheten. Bare i virkeligheten skjedde det til Inter Milan, men vi dro til Juventus. Og her endte vi opp i 4 år og noterte oss for summen 191 kamper og 170 scoringer. Og så avsluttet vi eventuelt med 3 år i Manchester United. Og her er jo spørsmålet endte opp i positiv KD. 153 kamper og 150 scoringer. Det gir oss en totalsum på kassalapen med 474 kamper totalt og 398 karriereskåringer. Det er ganske massivt. Som sagt, hadde gitt meg 5-10 år til her nå, fy fjell, jeg tror vi kunne ta 1000. Men så er spørsmålet. I virkeligheten så endte Ronaldo opp med 518 kamper. Og da er vi fra 1993 til 2011. 518 kamper, og han skåret 352 skåringer. Så vi klarte på 10 år å skåre mer mål enn det R9 gjorde i virkeligheten. Dub! Vi klarte de 2 Ballon d'Orene han klarte i virkeligheten, også her på EAFC. Dub! Og alle titlene han vant til slutt, det ble 2 Ballon d'Or, 1 Champions League, 2 Serie A-titler, 2 Coppa Italia-titler, 3 Premier League-titler, 1 FA Cup-titel, og ikke minst, la oss ikke glemme, oransje beker-titteren i Nederland-cupen der. Det var historien om hvordan vi respilte karrieren til R9. Den funksjonen her er på FC25, og det er, tror jeg kommer til å bli mye fett content fremover, så jeg håper du gleder deg til det. Jeg håper du har lagt inn en like for denne videoen her, for den har vært lang å spille inn, og sikkert seier å redigere. Det er en video der, jeg håper du liker den også. Brutteren, vi snakkes. Ciao! Fy faen, jeg har ikke svettet ræva nå.